Høyre mener det er viktig med økt fokus og oppmerksomhet rundt på å ta vare på eksisterende infrastruktur, og dermed allerede investert kapital, enten i stat, fylke eller kommune. Høyre mener det er viktig med et planmessig syn på vedlikehold som følges opp i de ordinære budsjettbehandlingene på de ulike nivåene. Høyre har også sagt at vi mener at regjeringen har mer fokus på nye prosjekter, og dermed glemmer at også eksisterende eiendomsmasse og infrastruktur trenger politisk oppmerksomhet. Perspektivmeldingen til regjeringen Bondevik II viste et effektiviseringspotensial i offentlig virksomhet på mellom 10–26%. Dersom den rød-grønne regjeringen hadde tatt i noe av dette, ville arbeidet med å følge opp dette vedlikeholdsetterslepet blitt betydelig enklere, og man ville frigjort midler, men også ville man faktisk solgt og avhendet en del eiendeler. Høyres alternative statsbudsjett de siste årene har Høyre blant annet prioritert salg av offentlig eiendom, både gjennom Entra, men også lokalt og regionalt i lokalsamfunnet Høyre er med på. Når det gjelder satsing på samferdsel, så er det en egen sak om dette senere, men dette temaet omhandler deler av det samme som også saksordføreren var inne på. Når det gjelder satsing på samferdsel, så vil Høyre peke på at vi har et forslag om å etablere et vedlikeholdsfond på 50 milliarder kroner, som altså vi mener skal komme i tillegg til ordinære bevilgninger, og benyttes til å møte utfordringer med det store etterslepet, både på veinettet, men også på jernbanenettet. Høyre mener også at regjeringen får for lite ut av pengene, og vi er kritiske til at regjeringen stadig er motstandere av OPS-løsninger og offentlig-privat samarbeid, også i forhold til drift. Et økt fokus på sammenheng mellom investeringskostnader, kombinert med det drifts- og vedlikeholdskostnader som både utløses av nye investeringer, det er til Høyre som er helt nødvendig. Derfor er det viktig å bruke andre og mer moderne modeller for f.eks. veifinansiering. Høyre har også i Stortinget fremmet forslag om å splitte Jernbaneverket i 2 enheter, hvor den ene delen skal eie infrastrukturen og stasjonene, mens den andre delen skal utføre investeringer og vedlikehold i konkurranse med andre aktører. Når det gjelder vedlikehold på veinettet, så har Høyre et ønske om å få et uavhengig veitilsyn skilt ut fra Statens vegvesen, sånn at tilsynet kan operere uavhengig, slik andre tilsyn i dag gjør. Et bedre veitilsyn vil føre til økt fokus på driften, økt fokus på vedlikehold av eksisterende veinett, som vil igjen føre til at tiltak som kunne settes i verk på et tidligere tidspunkt, og at større og dyrere skader dermed ikke vil oppstå. Høyre viser at regjeringen Bondevik II i budsjettet for 2006 også foreslo en betydelig, mer effektiv statlig bygge- og eiendomspolitikk, og den reformen omfatter blant annet en utvidelse av husleieordningen med skille mellom bruker og forvalter, sånn at dette som hovedregel skal omfatte all statlig eiendom, innføring av nye beslutningsrutiner, opprettelse av et rådgivningsorgan for å skille rådgiver- og leverandørroller, opprettelse av en forvaltningsbedrift som skulle forvalte alle statlige eiendommer i universitets- og høyskolesektoren, rammebetingelser som bidrar til økt konkurranse og effektivitet i selve eiendomsforvaltningen, og tilrettelegging for bedre og mer kontinuerlig vedlikehold. Samlet innsparingsanslag for denne politikken ble anslått til et sted mellom 1 og 2 milliarder kroner. Dette er ikke fulgt opp av den rød-grønne regjeringen, hverken Stoltenberg II eller Stoltenberg III. Høyre mener det er altså ikke en offentlig oppgave alltid å bygge, eie og drive tilbud som kan løses i samarbeid med private aktører. Det finnes en rekke modeller der private bygger, og det offentlige leier byggene. Det er også svært vanlig med private eierskap i barnehager, i barnevern, skoler, rusomsorg, og mer også innenfor sosiale boligbygging. Brukerundersøkelser viser at private tilbud ofte skårer høyere på tilfredshet blant brukerne, særlig når det gjelder vedlikehold og bygningsmessig standard.